Har du tisset på vinduet i kofferommet ditt? Ja, men jeg har ikke fått det på vinduet igjen til kjørten min da. Det er meg! M-E-K! Nei! Det er sånn skal kjent da, det er mange broer. Jeg har vært igjen på andre siden hvor det er en sånn, jeg har masse broer, og den er litt mye mellom folk, eller en sønn da. En sønn. Et sønn. Hva søsteren heter den mellom han? Sønn. Anna Sønn Tønvold. I hvert fall Korea, vet du. Ja, skal vi gå opp til toppen da? Filmer du hele greia, eller? Du, Magnus, yes. Du kan starte med Trøndervold. Trøndervold? Ja. Jeg har sluttet med. Jeg har startet, jeg har gått lenger sør. Nå er det bare Bergenservold. Hvis vi ser det sør, og det er noen kjempevisninger som bodde før, men det måtte bli til måten. Ja. Det bodde på Bamle. Bamle? Hva heter den? Det er en bilde med uke. Ja. Det er en spi, for det er så mange som går til. Det er en V. Det er en V, Robin. Ja, det er en V. Nei, det er en V. Hva? Det er en V, Robin. Går det å bli mer?
på snøra, David. Skal vi gå og se om vi finner en fiskemaskin her, eller? Stabburet der borte, det tror jeg. Og så hadde de en slags stall eller noe der. Du så bilder du hadde ikke? Ja, det er luft. Ah! Det er en luftventilasjon. Det er en kjeller, nemlig. Det kan være en matkjeller, at de hadde ikke hoppet her. De hadde ofte noen brødbakehold i kjelleren. Og da varmet de opp hele huset med... Ja, for når dette hadde vært åpnet, egentlig. Ja, så kan du ha det gått piperør gjennom. Her er det godt. Her er det en peis der også. Så det blir opp på kvinnskapet. Det kan også være litt varme i huset. Varme kanaler? Og det er det her. Ja, det hadde den. Så hadde de badebassenget der sånn, som de kunne ligge og... Du sier for det, det blir anmerkning, brev med hjem! Du, Magnus? Ja? Er dette egentlig praktisk, som dette får her? Du blir høy av å rike sokker. Det sier barnet for å rulle.